vill du snacka? William, det är liksom tusentals människor som ser upp till dig. Ja, fordi du er pen, du er russ. Men jeg har alltid lurt på, liksom, hvorfor må du på samme gang være en så drittsekk? Fordi jeg har lyst. Ja. Hvor lenge skal du ha lyst til det, da? Resten av livet, tror jeg. Jeg kjenner ikke hvorfor du som er så smart, bare kan forsvare den drittsekksoppførselen for deg selv. Altså, man går ikke rundt og kaller seg for penetrators. Eller si til jente at det ikke er fin nok. Hva med oss? Hva med oss? Altså, vil han være med deg? Hva med alle unge gutter som liker deg, som vil være som deg? For at du er en så skikkelig cool fyr i skam. Og fordi du driver med har blitt så normalt i samholdet vårt, at vi ikke ser at det er noe galt. For du er jo fortsatt en cool fyr. Ja. Altså, så ta da og fortal serien. Og kom tilbake når du ikke er en sånn fuckboy. Du kjenner jo hva jeg mener. Du kjenner jo hva jeg mener, det er derfor du er så kaldt. Jeg er kald fordi det er sånn jeg er. Men dra da. Men bare så du vet. Vi jenter kommer ikke til å sitte hjemme og vente på deg, tills du tykker vi er fin nok. Kanskje er det du som tykker at du ikke er fin nok? Ja.